Fy og faen. Skal vi ha en til, eller Bjørn? Brennvin, gutta! Hjelp! Fyn! Jeg tør ikke å ta den. Det er det verste, gutta. Ta lille av piken, gutta. Det er flyt, da, vet du. Det er flyt. Det er så flyt, gutta. Har du klart å dratt den, eller Marie? Det kan ikke være mulig. Nei, det er Nordlandsstrømmen, gutter. Det er 20 kilo. Det er over 20 kilo, gutter. Det må det være. Få tak på aperen. Og se på... Hive opp, gutter. Oi, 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 oi.